Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode, ny Old Pokemon Games Nuzlocke utfordring til Ashraf. Og til den straffen er for seg selv egentlig, og det er på grunn av Bidoof. Det jeg fant på YouTube, det er nemlig en meme, en kjent meme, som heter Screaming Beaver slash Marmot. Og beaver, det er jo oversatt av bever, og marmot, jeg fant ut at marmot betyr mumledyr. Så når man tittar på Bidoof, så ser du faktiskt när man tänker på Bidoof så har den stora fortänder, men har inte någon sån bevehale med den, så alltså tekniskt sett så är Bidoof en slags mumledyr då. Så det är ju passar väldigt gott därför jag ska faktiskt se på den här memen i 5 minuter i sträck. Så se, det er YouTube Shorts, altså, da går den på repeat hele tiden. Og så skal jeg faktisk, skal vi se, jeg bare setter opp en tida på 5 minutter, så får jeg bare høre på, ja. Jeg må bare si at det er sikkert plage for dere også, så dere må bare følge med, da. Sette den på sin tida på 5 minutter. Åh, jeg har hørt en skrik en gang. Det er en forferdelig skrik. Så dette er skrik-propaganza, the worst. Ok. Da er det bare å kjøre på denne memen som blir ferdig med deg. Hør på repeat og på høy lyd. Here we go. Ah!
stopp, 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 stopp. Det der tortur, det der! Å høre på at det var dømt å skrike i 5 minutter! Jeg klarer ikke å få det skriket ut av huet mitt, altså. My god! Jeg bare tar det der, altså. Fy faen. For en tortur! Dette er tortur! Det kommer jeg på selv. Herregud. Det er sikkert irriterende for dere også, å høre på det skrike i 5 minutter. I sekk. På repeat. Det kommer til å ta langt, det kommer til å ta litt tid før jeg får det skriket ut av huet mitt. Ja, jeg tror jeg får bare truda her, altså. Herregud. Altså, det husker sikkert sangsikate-staffen, utfordringsstaffen som jeg har hatt for en stund siden, da. Den er mye irriterende enn den beveren her, eller mummeldyret, da. Ja. Jeg tror jeg får runde her, folkens. Tusen takk for at du så på denne torturvideoen av hva da jeg skal se på skrikende bever slash mummeldyr. I repeat i 5 minutter. Trykk gjerne like på videoen, abonner ny. Og skriv i kommentarfeltet om at dette her er en irriterende skrik. Og en utrolig bra meme. Men, tusen takk for meg. Ha det bra. We'll be right back.